Kjære Georg. Når du leser dette, jeg for lengst gått ut av tiden. Jeg vet ikke hva du husker av faren din. Kanskje du ikke vil huske heller. Hva gjør du? Jeg skriver et brev. Til hvem? Jeg skriver til min beste venn. Hun ville at du skulle få det på 16-årsdagen din. Jeg har en historie å fortelle. Den handler om appelsinpiken. Da denne historien begynte, var jeg 5 år eldre enn det du er nå. Det kunne blitt en helt vanlig dag hvis jeg ikke hadde rukket den trikken. Det var da jeg så henne på første gang. Hva er det du leser? Nei, det er bare et brev. Det er fra faren min. Er den på jordomseiling, eller? Nei, han er død. Han skriver om en jente han traff en gang, som han leter etter. Kaller en appelsinpiken og greier. Appelsinpiken? Hvem er det egentlig? Hvem tror du? Alle eventyr har regler. Men hvilke regler var det som gjaldt i dette eventyret? Du må klare å vente et halvt år. Et halvt år? Det er ingen som husker så lenge. Glem den dama. Sevilla? Kjenner du om Sevilla? Klarer du å vente litt til? For å treffe en dame. En hvilken som helst dame.